Nå ser det ut til at båen i båthavna ved lensmannsjordet skal fjernes for godt. Tidlig på morgenen i dag kom det en lørje fra skjærgårdstjenesten med borerigg ombord for å klargjøre boring av skytehullene. April. I dag dukker lade og skytegjengen opp. De holder på til langt over middag med å lade. Ved tre tida smeller det. En inspeksjon av skytinga. Det virker som ikke alt har gått av. Derfor må det skytes en gang til. Det var båen. Nå må det gravmaskin til. Dagen etter kom lørja tilbake med en gravmaskin på dekket, for å jevne ut steinen på sjøbunnen. Det virker som noen fjellnabber ble stående igjen, men kanskje det ordner seg. Ut på ettermiddagen reiser de. Det virker som de er fornøyd så langt. En drøy uke senere kommer lørja med gravmaskinen tilbake. De har vel klaget på at det fortsatt er for grunt. Derfor må de forsøke å få vekk mer stein. Det er sikkert ikke så lett under vann. Sikten er lik null. Graverne reiser sin vei igjen. Denne gangen ser det ut til å bli bra.